men, det är mig Jenny. Och välkommen till den här videon här, som säkert inte ger någon mening. Men idag så tänkte jag att laga en video hur jag bara ska leva livet mitt. Genomföra dagen min som normalt. Det enaste är att när jag ska ta med något att dricka, och jag är väldigt glad i att dricka ljus, saft, vatten, kaffe. Så jag dricker massa i löpet av dagen. Det är att jag menar alkohol, men nej. Så, idag får jag kun lov till att dricka utav ting som jag inte finner i skapet, hur vi har glassnivå. Så jeg får ikke drikke av glass eller kopper. Ting som er ment til å drikke av, om det går med deg. For en stund siden så jeg på TikTok at folk hadde fest, hvor tema var anything but cup party. Men på grunn av pandemien kan ikke jeg akkurat ha fest nå. Så da skal jeg ha anything but cup party hele dagen, for meg selv. Så det er en challenge. Prøv å ikke drikke av glass eller kopp i løpet av hele dagen. Nå er klokken 11:45, og jeg skal opp på kjøkkenet og drikke vann. Nå er jeg på kjøkkenet, og i dette skapet her har vi glass og kopper, og det har vi i dette skapet også. Så jeg får ikke lov til å drikke noe som er i disse skapene her. Så jeg må finne på noe annet, nå når jeg skal drikke vann. Jeg har ikke planlagt hva jeg skal drikke. Jeg tenker, jeg må få i meg en ganske så stor mengde med vann. Jeg har en idé. Smoothieblender. Det er ikke kopp, det er ikke glass. Og jeg får i meg en stor mengde med vann hvis jeg fyller denne med vatten. Så jeg tror dette her er min første kopp. Jeg vet ikke hva det er jeg holder på med. Så vi har en isbitmaskin, så jeg skal fylle den her med litt isbiter, og så heller jeg vatten oppi. Denne ble veldig tung nå. Nå har jeg koppen min med vann. Nå er det bare å prøve å drikke av vann. Den er ganske tung. Det er litt merkelig. Jeg tror jeg sølte vann på gulvet. Jeg bare helte masse vann på pulten min. Og nå er det veldig vått her. Hva gjør jeg nå? Drikker opp vannet mitt? Sånn lekker. Dette var ikke så gale. Jeg tror jeg søler på grunn av jeg får ikke alt vannet inn i munnen min. Det går ikke an å se det, men buksen min ble våt. Så, smoothieblender som glass rater jeg 3/10. Fordi den holder mye vann, men den er alt for tung. Og det er veldig lett å søle. Jeg tror jeg skal lage kaffe. Jeg vet ikke hvor jeg skal ha kaffen min, men det finner jeg ut av. Jeg kan heller ikke bruke drikkeflasker eller noe sånt. Det føler jeg er juks. Men hæ? Hva skal jeg lage kaffen min i? Jeg fant et ganske lite litermål. Jeg føler det er innenfor. Det er jo samme størrelse som en kopp. Men det er jo ikke en kopp, så det er innenfor. Men til neste drikke må jeg utfordre meg selv litt mer. Men før jeg lager kaffen min, skal jeg ha litt plussjus. Dette er min nye favorittjus. Men jeg vil ikke ha så mye. Jeg har en idé på hvordan jeg kan drikke litt jus, men ikke mye. Her har jeg en øse som man bruker til å ta opp suppe. Så jeg tenkte å drikke jusen ut av denne. Det er ganske så merkelig. Da fyller jeg øsen med jusen. Ser litt ut som blod. Og så må jeg drikke det. Det var ikke gale. Med tanke på at jeg bare skal ha litt ljus, rater jeg denne øsen her 7/10. Og nå skal jeg lage kaffen min. Sånn som dette her ble iskaffen min. Oppi et liter mål. Jeg skal prøve å ta en slurk. Så langt liker jeg at den har et håndtak. Jeg synes ikke litermål var så gale. Jeg tror litermål som kopp får 10/10. Det var faktisk ikke gale i det hele tatt. Tenk på all den oppvasken vi må gjøre når jeg er ferdig med dagen. Eller oppvasken jeg må gjøre. Men det går fint. Jeg har det bra. Jeg har iskaffe oppi et litermål. Jeg skal ta og koke meg 2 egg. Sølte jeg vann igjen? Jeg gjorde det. Jeg er litt sulten, og jeg elsker egg. Men jeg er tørst. Jeg har denne skålen her. Jeg tror det er en bakeskål. Kanskje jeg skal bruke denne? Jeg fylte skålen med isbiter, så nå er masse isbitter oppi her. Så skal jeg ta i ljusen. Å nei! Hvor mye ljus er det jeg skal ha oppi her? Dette må jo være nok. Nå har jeg en del ljus oppi her. Jeg bare vet ikke helt hvordan jeg skal drikke det. Jeg har et sugerør, sånn plastiksugerør. Så jeg tror jeg skal drikke ut av det. Ljus i skål. Jeg ble litt redd fordi platen begynte å lage lyd. Men jeg tror det bare var et eller annet på platen som gjorde at den lagde rare lyder. Jeg kan ikke lage mat. Men sånn faktisk, la oss si at du skal se en film, og du vil ha brus, eller noe annet å drikke. Hvorfor ikke ta drikken din opp i en skål? Popcorn i en skål, brus i en annen. Det hørtes ut som en bra filmkveld. Jeg har drukket opp jusen min, og så har jeg laget meg lunsj. Jeg bare kokte egg, og kastet det opp i en skål. Jeg er en mesterkokk. Nå er det sånn midt på dagen, og jeg slapper egentlig bare av. Jeg holder ikke på med så mye. Jeg prøvde å rydde pulten min, så han ser litt mer ryddig ut nå. Men det er fordi jeg kastet alt som ikke hadde bruk for å være på pulten min.
på gulvet. Jeg kommer aldri til å greie å ha pulten min ryddig i mer enn en dag. Det er en del timer senere nå. Jeg har til og med spist middag. Jeg drakk ingenting med middagen min. Men jeg begynte å spise Pringles. Og det svir på tungen min. Så jeg skal opp og finne noe å drikke. Klokken begynner også å bli litt mye. Han er 9:30. Jeg måtte tenke. 9:30 på kvelden. Så jeg skal finne meg noe å drikke nå. Sånn at jeg kan spise masse Pringles. Jeg synes det var en god plan. Jeg dro opp og hentet noen greier. Jeg hentet en kasserolle og en Pepsi Max. Nå er planen min å drikke ut av denne kasserollen her. Jeg synes det å bruke bakebolle, det var ikke dumt. Kasserolle, samme type greie. Og hvis jeg bruker sugerør, da går jo det helt fint. Så nå bare heller jeg denne her oppi, og så drikker jeg av sugerøret. Jeg likte dette her, og han har et håndtak. 10 ut av 10. Nå skal jeg bare fortsette å slappe av, og så kommer jeg til å legge meg etter det. Hvis jeg tar med noe mer drikke, tar jeg den oppi her, så fortsetter jeg litt av videoen i morgen. Så da, ses vi i morgen. Dette her er ikke dagen etterpå, men det trenger ikke vi å snakke om. Jeg skal ta og drikke Red Bull. Jeg er veldig glad i Red Bull. Red Bull er favorittenergidrikken min. Jeg var oppe og prøvde å finne ut hva jeg kunne drikke Red Bull av. Og så kom jeg frem til tekanne. Så jeg har tenkt til å drikke Red Bull med en ut av en tekanne. Jeg er veldig spent på hvordan det kommer til å gå. Red Bull lukter veldig godt. Jeg elsker Red Bull. Så, jeg skal helle Red Bull oppi her. Ok, jeg får se om dette fortsatt smaker normalt. Jeg har ikke lyst til å gjøre dette. Jeg vasket denne tekannen, men jeg har fortsatt ikke lyst til å gjøre dette. Ok, Red Bull i tekannet. Jeg rater det. Jeg vet ikke hva jeg skal rate det. Prøv det selv, tror jeg. Se hva du syns. Altså, det fungerer greit. Og det har plass til mye drikke oppi her. Så det er jo ikke så gale. Nå har jeg fått testet ut det å ikke drikke ut av glass eller kopper. Ganske grei opplevelse å ha opplevd. Gjerne si ifra om jeg skal gjøre dette her igjen, men prøve å challenge meg selv enda mer. Igjen, jeg har null peiling på hva denne videoen her egentlig var. Jeg bare tenkte, det var en god idé. Ganske merkelig hvis du spør meg. Jeg tror det er alt jeg har for denne videoen. Hvis du vil, kan du like videoen, følg meg på Instagram, og så snakkes vi i min neste video. Ha det bra!